Ja, på søndag den 25. klokka 1 så er du velkommen til å komme hit til Kjeller for å være med på en symbolsk handling på å slå ring rundt Kjeller og Kjeller og veteranflymiljøet. Vi åpner portene klokka 1, eller litt før 1, så gjerne kom i god tid. Mulige problemer med å komme til flyplassen her på grunn av stengingen i Storgrata, men det er porten som er åpen, det er den som vi normalt bruker på flydagen. Det er gratis parkering hos Forsvaret, og vi oppfordrer flest mulig til å bruke sykkel sånn at det er lett å komme ut på rullebanen. Ja, det som er spesielt med Kjeller er at det er faktisk 110 år med både militær og sivil flyhistorie. Det ble startet opp sivile flygninger, ruteflygninger her allerede i 1920, og i 1938 så var Kjeller da Norges første hovedflyplass i Oslo-området, før Fornebu overtok året etter. Så her startet Lufthansa opp ruteflygninger som gikk til Berlin og London. Vi står nå ved siden av en Tiger Moth. Det er den flymaskinen som det er faktisk bygget flest av på Kjeller ved flyfabrikken. Og for fremtiden så ønsker vi også at kommende generasjoner skal kunne oppleve nettopp den flymaskinen her flygende, og til og med være med opp i lufta i en flygende Tiger Moth. Stiftelsen vår, som heter Kjeller Flyhistoriske Kulturpark, forkortet KFK, vi er et samlet veteranflymiljø som jobber for at Kjeller skal bli et såkalt luftfartøyvernsenter med samme oppdrag som landets fartøyvernsenter, nemlig å ta vare på flygende flymaskiner. Kunnskapen om å holde dem ved like, restaurere dem og holde dem i lufta. I fremtiden så håper vi at Kjeller vil bli et luftfartøyvernsenter, en attraksjon for Lillestrøm kommune, hvor du har en operativ flystripe og et operativt miljø som tar vare på kulturminnet med et unikt kulturmiljø. Her på Kjeller har det vært bygget flymaskiner og holdt flymaskiner ved like helt siden starten i 1912. Den første flymaskinen fløy faktisk, norskbygde flymaskinen fløy faktisk i mai 1913. Før 2. verdenskrig så ble det bygd og satt sammen 180 flymaskiner her ved flyfabrikken på Kjeller. Og den tradisjonen, den har vi da videreført helt opp til i dag. I dag er landets største miljø for veteranfly samlet her på Kjeller. Det er over 20 flygende veteranfly, og da snakker vi om flymaskiner som er eldre enn 70 år. I dag så er Kjeller en kombinasjon av Forsvarets virksomhet som fortsatt er her, med vedlikehold av alle Forsvarets fly, i tillegg til at vi har landets største veteranflymiljø. I dag så er det over 20 flygende veteranfly på Kjeller. Ja, det er viktig at dere møter opp på søndag. Det er, ta gjerne med naboer og venner og kom, for det er viktig å ta vare på den flystripen, den veteranflymiljøet vi har her. Det er unik kulturhistorie, og vi skal få til et luftfartøyvernsenter. Det vil bli en god, en trivelig nabo, og det vil bli et fint, en grønn oase inne i en ellers tett by. Vi skal ha en appell 1:15 inne i småflyhavna, og så etter det så går vi ut på rullebanen og stiller oss opp der. Og det vil bli veteranfly som blir stående på rullebanen, så det er mulighet til å se på de veteranflyene også. Hele arrangementet kommer til å ta cirka en drøy time, og da går vi hjem igjen hvert til vårt.